Høssebåndleken er en lite brukt pols. Det er en lek som en andre sjaugen har skrevet at det mor sine, Randi Larsdatter Kurås, hun hadde da trallet polsen åt Anders, og hun sa at det var en mye brukt pols ifra før i tiden. Det var da ifra hennes ungdom, da ifra ja, midten på 1800-årstallet. Men i hvert fall så har leken vel lite brukt senere. Første gangen jeg fikk skikkelig stiftet bekjennskap med leken var med Per Ingebrigtsvold borte i Hestdalen. Når vi satt og snakket om gamle leker, så sa han at Jon Ole, høssebåndleken, det er en rar pols, jeg sa. Så jeg tenkte at ja, var kanskje ikke så bra lek det da. Men senere så fikk jeg en note fra Kvikne, som var nedtegnet at det er Jo Støen. Han var da elev av en Anders Haugen, nei, Anders Eitan, beklager, på Kvikne. Og Anders Eitan var jo da som sagt far av Anders Haugen. Og så det her er nok sikkert en lek som en Anders Eitan har tid med seg ifra Rørosdistrikta og til Kvikne. Høssebånd, det er jo det som folk bruker når de har på seg bunad eller drakta. Og da er det jo sokkene ja, som en har på seg, så bruker en høssebånd ja, da, for at de ikke skal sige ned sokkene, altså sokkseg rett og slett. Men her kommer da min versjon til høssebåndleken.